Frelsesarmeen. Som er et kristent trosamfunn. Så her er litt generell info om Frelsesarmeen. Så Frelsesarmeen, det er en internasjonal kristen organisasjon som ble utviklet fra Øst-Londons kristne misjon. Den ble stiftet av William og Catherine Booth i 1865. Organisasjonen fikk navnet Salvation Army. I 1880 skiftet de navn til Frelsesarmeen og startet arbeid i Amerika og Australia. I 1881 startet de arbeid i Frankrike, 1882 i Sverige og 1888 i Norge. Frelsesarmeen har 1,1 millioner soldater. Kvinner og menn har alltid vært likestilt i Frelsesarmeens stillinger. De har status som kirkesamfunn, men har egentlig aldri ønsket å være en kirke. De driver 700 barnehager, 1100 grunnskoler, 200 videregående skoler og 11 universiteter. De mener at frelse ikke er avhengig av ytre handlinger, det vil si at de ikke bruker synlige elementer i dåp og nattverd. Så her er litt info om Frelsesarmeen i Norge. Frelsesarmeen er et trossamfunn i Norge, registrert i 2005. De har 20 000 medlemmer. De har sosialtjenester over hele landet. De driver for eksempel barne- og ungdomsarbeid og eldrearbeid. De driver også avføringsbedriften Fretex. Hovedkvarteret er i Oslo, men ledes også fra Island og Færøyene. Så her er litt av Frelsesarmeens historie. Frelsesarmeen startet i Øst-London i 1865. De kalte seg Christian Revival Association. De ville ikke starte sin egen menighet, men de ville hjelpe folk inn i menigheter som allerede fantes. Det var ingen som ville ha deres hjelp, så de måtte starte sitt eget arbeid. Ja. Da kalte de seg East London Christian Mission. Da arbeidet flyttet seg til Øst-London, kalte de seg bare Christian Mission. I 1878 forandret de navn til The Salvation Army. De fikk nå et eget militær. Ok, så her er noen av Frelsesarmeen sine sosiale arbeidsplasser. Frelsesarmeens arbeid for barnevern startet i 1907. Barnevernet består av barne- og ungdomsinstitusjoner og familiekontakten Homestar. De har også drevet barnehager helt siden 1894. De har en tradisjon som heter julegrytene, som handler om å samle inn penger til de som trenger det mest i samfunnet vårt. De har holdt på med det helt siden 1901. Og i 2014 ble det satt rekord med innsamling på over 32 millioner kroner. Så nå har vi litt om likestilling i Frelsesarmeen. Da Frelsesarmeen gikk til angrep på Norge i 1888, var det en kvinne som gikk i front. Catherine Booth mente at kvinner er minst like sterke som menn, og derfor har kvinner og menn alltid vært likestilte i arméen. William Booth sa en gang at mine beste menn er kvinner. Ok, så etter dette lydklippet så håper vi dere har lært litt om Frelsesarmeen. Og vi håper dere også lærer noe av Ian og Erlend sin plakat om det samme temaet. Ja. Takk for oss. Ha det.